så heldige å ha med oss Reidar her. Han har gått i anskaffelse et ordentlig fint smykke, en Cervelo S5, som han skal bruke på Norseman, har han fortalt. Så nå skal vi da gå litt sånn kjapt igjennom hvordan man gjennomfører en fit session. Blir litt sånn kjapt sånn noen småting. Noen ganger så kan man oppleve at vi går igjennom litt mer, litt avhengig av hvordan det er.